diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Så vill du se längre in på avbeskyttare så sitter vi. Drone. Ser du noe med droner? Drone's been it up. Jeg vinner her. Det er jo ingen inn på rommet akkurat nå. Kommer en rett frem, rett frem for meg. One friendly operator remaining. Ah, de har jo lagt luke I taget der. Sensors online and active. Nice. Reload. Ah, så har du slått på den. Daniel. Ta andre vinduer så blir du klar å se. Jævlig bra. Friendly mission successful. But it ace.